Hopp, hopp, hopp! Ja, jeg vil bli med, Henrik! Hopp av venstre! Skyld av venstre! Arvin kommer etter! Nei, var Simen da, nå... Arvin! Hopp her, hopp! Ta jobben bak, Ole! Ta jobben bak! Jeg er farligere foran målet med Evin. Ja. Har du sett hvor mye jeg har puttet i bilen i sjøen? Mange har du? 5? Nei. Jeg husker jo ikke. Jeg har over 5. Jeg husker hva den var den her 5. Jeg har flere ballrullinger enn deg der på bilen. Nei. Jo. Nei. Jo. Kom før! Kom bak i morgenen da.